Vi ser Petter Stordalen allerede har lekt seg litt med å leke tamburmajor foran skolekorpset som underholder. Da ser vi her hovedpersonene ankomme ut for andre gang. Først er det bildesianse for de fremmøtte fotografene, og så håper vi på at vi får en prat med de to etter hvert. Marius genser er jo kanskje noe av det norskeste av det norske, og jeg husker jeg fikk alltid en Marius genser på meg når jeg skulle ut på tur, men jeg fikk aldri en Marius genser kjole, så jeg tenkte at nå må vi jo klinke til. Tema norske helter, hvem din norske helt? Og det mange. Det en av de store heltene mine jo Gro Harlem Brundtland. Mm. Petter, hvem din norske helt? Min helt alle som hver dag går på jobb, og som har et bra liv, og som elsker å bo i Norge. Det de som offret seg i Nordsjøen for at vi skal ha et helt fantastisk liv. Det de som rodde fiske i februar i storm i Nord-Norge. Det alle de som har bygd landet sånn at du og flere med deg kan kalles dessertgenerasjonen som skal skumme fløten av 100 år med solid innsats i hele landet. Hvorfor har dere valgt slottet som bakgrunn? For Gunnel og meg så er slottet symbolet på samhold, det er symbolet på Norge, det er det vi samles om under kriser, når det er flom, når terroren rammer oss, da er det slottet vi ser til, det er Kong Harald vi vil lytte til, alle husker hans tale etter krisa, etter terroren nådde oss. Jeg tror det er sånn at uansett om du er republikaner eller monark, så er vi alle monarker i Norge, for vi har en fantastisk kongefamilie som står for noen fantastiske verdier og som symboliserer hele landet. Og for meg så er det symbolisert ved slottet. Du spurte meg hver gang, men du jo en mann som opptatt av miljøet, en kvinne som opptatt av miljøet, samtidig som dere arrangerer store fester med stort forbruk, reiser mye med privatfly i verden over. Hvor det forenlig? Nei, men det jo det mange ikke forstår. Det greier vi å arrangere bak her. Det er for et forspill å regne i forhold til den største festen vi arrangerer hvert år, som er da festen for 2500 fantastisk engasjerte Choice-ansatte. Så det greiene her, det er forspill på den festen, men det er ikke fest. Vet du hva vi kaller det? Investering i glede, i begeistring, i venner, i ansatte. Det er sånn vi har bygd Nordic Choice. Hvordan vil du at du må gi slipp til de andre også. Petter! Hvem er det som har gjort det, er det du? Nei, dette er ingen av oss som har gjort, for dette kom i 1953. Ja, men tenk på det i detaljene. At Dolce & Gabbana skulle levere en Marius-genser i 2014, det var vel ikke planen i 53 heller. Når Marius Eriksen var den legendariske. Carlsen, da må du hjelpe meg litt. Var han skiinstruktøren i 53? Han dro ut av statene, det helt riktig. Nei, det var ikke han Eriksen. Å nei, det riktig. Det var en annen. Stein Eriksen. Stein Eriksen. Ja. Takk for hjelpen. Men nei, Marius-genseren er litt sånn som slottet. Det er noe som vi alle sammen har et forhold til. Tenk at dette er kanskje det eneste moteplagget som faktisk var mote i 53, og som like mye mote i 2014. Gunnar har en nesten originalversjon som jeg tror var bare blått og hvitt. Vi har puttet på med litt farger. Gunnhild, du har tidligere sagt at det ofte Petter som bestemmer antrekkene når den skal på fest. Hvem var det som bestemte i dag? Hvem tror du? Jeg tror det Petter bestemmer veldig mye akkurat på denne dagen. Du har jo fått valgt kjæledyr, to griser. Kommer de til å dukke opp her i kveld? Det jo veldig typisk norsk. Det typisk norsk, kanskje ikke med kanadiske minigriser, men de ikke så veldig sosiale på fest, så de hjemme. Gunnhild, hvordan du på fest? Jeg jo morsom, men jeg går hjem tidlig, så jeg varer ikke så lenge. Springer dere mila i morgen? Selvfølgelig gjør vi det. Klokka? 6:30. Gunnhild, nå har du slått i bakgrunnen. Føler du deg som en dronning i kveld? Nei, det gjør jeg ikke. Det langt opp til dronningnivå. Men er det mer, kan du si mer om interiøret inne? Jeg vet jo, Beckham hadde jo troner i sitt bryllup. Har dere det på innsida her, eller? Nei, det ingen troner. Hva kan gjestene vente seg i kveld, da? Masse morsomme artister og noen av de ordentlig store slagerne. Så det kommer til å bli kjempegøy. Hvem din favorittgjest, Gunnhild?
Vet du hva, det går ikke an å velge en favorittgjest. Vi har alle gjestene som kommer her våre favoritter. Du god på småtalk når det så mye gjester her? Nei, man trenger ikke å småtalke her, man må småhyle. Blir det vanskeligere å... Er det en for å ha champagnefrokost på 7. mai? Nei, vi... Nei. Ingen champagne, bare øget ut. Dette en hyllest til det som samler Norge, som det stabile i Norge. Regjeringer kommer, regjeringer går, men slottet det består. Og kong Harald, han gikk på i 1991. Han har høyere popularitet i dag enn han hadde når han gikk på. Og det sier alt om hva folket samler seg rundt, hva vi synes symboliserer Norge, og hva som gjør Norge til et annerledes land. Og vi ønsker bare å feire det, og vi gjør det med ydmykhet, og vi gjør det med stolthet, for dette er det vi synes symboliserer Norge aller best. Kommer det noen internasjonale stjerner her i dag? Hva spør jeg om det igjen? For nå er det like før. Petter og Gunnhild, vi må få et bilde før dere går. Det er altså stor aktivitet rundt Kveldens Vertskap.